Ja, det är smart gjort. Så kan det bli en avslutning. Liseth blir stoppet. Upp igen, ser dommeren. Upp igen. Da det Wolf Eikrem med ballen. Nå da kan det bli en Molde-mulighet. Knutsson I stor fart inn I feltet. Ballen går forbi ham. Og der Eilingsen, og der det mål. Det var det Molde trengte. Det var det Molde trengte. En kontring.